Kjole hopp alle sammen, og hjertelig velkommen til The Last Leviathan. Leviathan. Og dette er et spill som jeg skal vise deg, Jonas. Ja, så det er det som er greia nå, at jeg sitter og ser Henrik spille dette spillet. Ok, dette er et... Husker du det spillet? Dette har jeg sagt før, og du sa nei, men kanskje seerne husker det. Det spillet hvor du liksom bygde sånne svære, gammeldagse krigsmaskiner, og så skulle du kjøre inn i bygninger og drepe masse leker. Ja, det husker jeg. Og nå husker du det? Nei. Nei, ok. Idiot. Ok, greit. Vi bare går inn i dette her. Ja, ja, ja. Fordi jeg så Yogscast spille dette her. Ja, det dine er, idoler. Ja, kanskje ikke... Og vi ser, det er et svevende ror. Dette her er altså roret vårt. Så vi kan lage et skip her. Ja. Hva slags skip synes du vi burde lage? Et raskt skip, okay. Ja. Det burde være ganske lite da. Ja, og langt og tynt. Lite og langt og tynt. Ok, så vi legger noe rotten. Rotten? Hvorfor kan du ikke ha ny ved? Ok, vi kan ta ny ved. Hvorfor vil du bruke rotten ved? Jeg synes det er litt stilig. Er det lang nok? Litt sånn kano-følelse. Ja. Skal vi legge en kjøl under her? Ah, kjølig! Kjølig gjort, mann! Vi holder det kjølig. Ja. Og så legger vi en... Så en kjøl under hele? Ja, ikke det er fint? Ja, det er kanskje sånn man bygger båt. Jeg vet ikke. Skal man ikke kunne sitte... Det skal ikke være en flåte, det skal være en båt du skal kunne sitte oppi. Skal det ikke det? Der er den... Ja, så må du må gjøre den ett hakk bredere i hver retning, og mye lenger da, fordi du må kunne gå an og sitte opp i den. Hvor skal du sitte og styre den der da? Jeg tenkte jo at jeg skal egentlig sitte her da, tenkte jeg. Hæ? Altså liksom på... Men du må styre, på, altså roret står på andre siden, skal du ligge ut i vann og styre båten? Nei, jeg må bygge noe bak da. Ja, du må det. Ok, vent da. Da er du veldig kritisk til båten min, Jonas. Ja. Og finnes det ikke noen runde kanter? Jeg skal gi deg runde kanter her, Jonas. Altså, det er veldig stygt foreløpig. Vi kan runde litt sånn... Hva skal man med? Liksom blokker med treverket? Jeg skjønner ikke det. Jeg klarte det ikke så bra. What? Ok, jeg tror vi må bare kjøre den båten her snart. Ser? Kjøre den snart? Tror du ikke det? Vi må jo bare teste, se hvordan den oppfører seg. Vi må få den til å fungere først, da. Ja, men jeg tenker dette her er helt perfekt, da. Det må jo være gjærer på siden av skikkelig piratskip. Ok, så du, vi har liksom... Her har vi... Oi! Ja, det er nå vi snakker business, vet du. Nå snakker vi business. Du kan ha... Ja, her er det noe... Balustrade. Herregud, du kan ha sett den på kanten en gang, eller? Dette er noe gjærer, Jonas. Ja, ok, det får holde. Og så samme på andre siden. Sånn, blir ikke det fint? Jo, jeg synes ikke det ble så dumt. Er du fornøyd med innsatsen min? Ja. Men du må ikke være så utålmodig, sånn... Oi, hva i kjuleste. Nei, men vanken. Vanken? Men da må du gi deg med det der. Hva er det der for noe? Jeg vet ikke. Åja, det er fordi jeg legger de på siden. Jeg er uheldig det der, Jonas. Jeg er ikke så veldig proff. Nei, men, det ser jeg. Men det gjør jeg opp for i på en måte ståpåvilje. Ja, jeg synes du er flink totalt sett, Henrik. Så synes jeg du er flink, ja. Det blir en fin båte her. Ok, greit. Vi må ha noe som vi kan bevege oss med. Jeg foreslår en svær propell. Ja. Sånn, den er vel nede i vann, er det ikke det? Det vet ikke jeg. Det får vi nesten håpe. Her har vi et ror. Gigaror. Ja. Ok. Det er et svært ror, altså. Så burde vi kanskje ha noe våpen. Nå har vi fremdeles... Nå har vi Hulk Class, fordi vi har brukt en del blokker oppå her. Så ser du vi har Hulk Class 2, brukt 32 blokker. Så vi kan ikke legge på så veldig svære ting. Nei, men det er ikke så store kanoner da. Du. Triple mini cannon. Ja, det er bra. Den er flott. Den er helt maks. Sånn? Ja. Kan den bli for tung da? Men skal vi bare teste? Ja, vi tester en gang nå, men vi er ikke ferdig. Ok, vi saver. Og vi kan lagre... Ok, vent da. Lady Marmalade. Ok. Jeg vet ikke hvor det kom fra. Det kom fra inni hodet mitt. Lady Marmalade. Syltetøy. Flott. Ja, Steve-merke der. Hvorfor har du det med? Jeg tror det er bare... Åh, vi kan laste opp.
Hvis dere har lyst til å prøve dette skipet, Lady Marmelade syltetøy, så... jeg lurer på om noen er interessert i det, ass. Så er det tilgjengelig nå? Ja. Ok. Real Lady Marmelade... Jeg prøver da. What? Det gikk vel ikke helt som planlagt, eller? Hvorfor? Det funket ikke helt perfekt, gjorde det? Hvorfor er den så tung? Jeg tror kanskje det er kanonen, det. Ja, prøv å ta kanonen, da. Prøv å ta kanonen, da. Ok. Du får ikke den der opp på overflaten. Kan det da, de der andre greiene her er veldig tunge også, da. Ja, ta prøv nå. Nå har vi tatt vekk noen. Nei, shit. Den er for tung fremdeles, da. Hva er det som er flyteelement? Du, Henrik. Hæ? Du må ha tomrom med luft inne, ikke sant? Nå er det bare tungt, hardbakka treverk. Har du luft her nå, si? Kanskje du burde fjerne denne her, da, litt i veien. Det er så dårlig, altså. Nei, der er det et annet skip! Så du det? Ja, ja. Dette var dårlige greier. Jeg tror... Er du ikke imponert? Jeg fjerner de her, Jonas. Jeg føler at de er overfor det. Ja, ta og fjern alle de treblokkene. Da vi prøver nå. Fjern alle treblokkene. De er bare tunge. Jeg kan fjerne de i midten. Så setter du den rett på staget. På hva? Der, det der kan funke. Sånn? Er det et eller annet med det spillet her vi ikke har forstått, eller? Nei, jeg tror det er et eller annet med at det bare flyter mye bedre bak enn foran. Av en eller annen grunn. Hva kan det være? Vi bare lager masse blokker. Hæ? Fordi det må jo være det. Jeg tenker at det er det som får den til å flyte. Blokkene? Det er jo logisk. Nå kan du ikke tippe i hvert fall, nå er det... Ja, er det ikke noe tooltip eller noe sånt nå? Det er veldig alfa, det greiene her. Åh! Hvorfor er den fortung? Åh! Den er veldig fortung! Det synes jeg er besynderlig, så det er mye mer ting bak. Ok, Henrik, her er mitt forslag. Lag en V. Brei ut hele skipet, så du lager en sånn pil av det. Hvor skal pila gå, da? At det er et playtegn, liksom. Hvor tuppen er playtegnet. Ok, så vi går bakover? Ja, ja, ja. Nei, nei, nei! Fordi jeg tenker sånn... Nei, nei, nei! Nei, nei! Jeg vil ikke! Ok, hva vil du? Jeg vil at du lager et playtegn. Så hvis vi gjør liksom... Sånn, da. Det er sånn playtime ser ut i din bord. Nei, andre veien. Ja, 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 ok. Nå blir det veldig bred, da. Ja, ja, men det er en breiflabb, da. Av noe slag. Jeg vet ikke, Jonas. Det var litt gøy, det spillet her, men... Vi må lage ferdig den V-en. Vi klipper til vi har lagt. Hvorfor er det så fort? Kjør! Fort som vinden! Propellen er ikke neddig. Kanskje sett propellen lenger ned da, i en fjollepeis. Det kan hende at denne er veldig... Det er spillet der vi er prøve en gang. Tror du du hadde klart det bedre enn meg? Ja. Kanskje det her hjelper? Altså, da blir det noe ikke mer fremtung. Nei, men jeg tenker at det kanskje gjør den fremlett, da. Er det helt fjollet, eller? Åh! Oi. Jeg tror det hjalp. Nå er propellen nesten neddig. Ja, men propellen er jo... jo bedre denne båten flyter, jo mer vil propellen være over vann. Ups. Hvis det er riktig bølger, så er denne kjempefin. Åh, wow. Nei, shit. Ok, men de tingene som fløy rundt oss. Ja. Hva er de? Det er noen dykkere som filmer deg, da. Sånn, nå må han være... Åh, herregud. ...balansert. Se, det funker! Åh, hjelpes meg. Det er så dårlig. Nå er det jo helt skjevt. Ja, det er sant. Og vi er jo et aksepterende samfunn, men akkurat når det gjelder skip, så tenker jeg at de bør være rette. Ja. Nå vil jeg prøve, Henrik. Nå må vi flotte deg.
Nå skal jeg vise deg. Vi bytter plass. Få se da. Okay, få se, Jonas. Hvordan gjør jeg det her, baby? Nei, hvordan tar jeg tilbake den? Hold skift. Nå skal jeg vise deg. Jeg gleder meg til å se, Jonas. Hva hjelpes meg? Det var den... Det der var touchy. Ja, nå ser du hvor vanskelig det er å være kaptein. Det her, Henrik. Her er løsningen. Hæ? Du må ha mer. Du burde bli en båtbygger i det virkelige liv. Hva er løsningen på problemet, kaptein? Flere ror. Nei, flere kjøler. Hvis du lager en slags tretamaran. Ja, jeg gjør det. Altså, dette er en charmerende båt, Jonas. Min prediction er at den kommer til å ta baklengs salto mortale, som det heter på godt norsk. Vi freister. Hvordan gjør vi det? Nederst øre, sett seil. Hæ? Jeg lagde en ubåt. Det skjønner jeg ikke. Det, jo, det burde jo være... Det jeg kan tenke meg kanskje egentlig er at treblokker får den til å flyte, og de kjølblokkene får den til å synke. Ja, dette lærer vi sikkert mer om i neste episode. Har dere lyst til at vi skal spille dette mer, folkens? Ja, jeg, for dere er nødt til å si fra. Ja, dere er nødt til å høre det. Ok. The crack and wake står det der, og der reiv du av en av kjølene dine. Ha det bra! Ha det bra.